Det er jo på en måte en litt sånn inngang til Odd Børresen sin tekst, da. Hvor han snakker om at livet er på en måte veldig ofte dritt. Og det er skorper på leverposteien, og det er måker, og det er på en måte kaldt ut på sjøen. Men så noen ganger så er det fint òg. Noen ganger, når alt føles som sommerdager og soloppganger i campingstoler, når du ser utover askebrune pelargoniahager, og verden ser ut som vaffelrøre. Da jeg var liten, så sto vaffelrøra oppå kjøkkenbenken, og så dro jeg den til meg og fikk den over huet. Og det var gjennomsiktig, den bolla. Da kom mora mi inn på kjøkkenet, og så løp hun rett ut igjen. Så kom hun rett tilbake igjen med fatterns kamera og tok et bilde. Så det er egentlig en linje som betyr noe veldig konkret for meg, da. Men som jeg også skrev fordi det kan liksom bety den følelsen av liksom når verden blir liksom Vincent van Gogh-himmel for deg, da. At du er liksom forvirra og melankolsk samtidig, på en måte. På bussen hjem fra hamsterhjulet, når du står opp og hører kaffen blume, børster sesamfrø og brødsmuler fra kjøkkenbordet. Når åkra er okergule og sola er hardere enn en softgun-kule. Husker du det? Denne plata handler jo om en kompis av meg som døde, som bodde i Horten. Og det å deale med liksom den følelsen av sorg. Å stå opp og høre kaffen blume er jo å stå opp til en ny dag. Og du har noen rundt deg, og livet går videre. Men så er man på en måte fanga i en slags fortelling om at man har mista, og at man sørger det eller dem man har mista. Så et eller annet med den sola som er en softgun-kule, som liksom, den er så liten og så hard, og som virkeligheten kan være. Og da er det å se tilbake, husker du det? Liksom. Noe du kan være sammen med folk i, da. Når vi spiller kassegitar. Du sa du skulle bli far. Sto og tok hver vår sigar som monstra i Where the Wild Things Are. Da vi var på hjemmefest og grein, dem spilte lollipop med Lil Wayne. Når du stirrer ned på leverposteien som en rosettastein. De linjene der er fire helt konkrete vennskap, liksom. Det er én fyr som jeg hadde et veldig øyeblikk med da vi spilte kassegitar sammen. Så er det en annen som jeg satt med i et lignende øyeblikk ute i skauen. Hvor han fortalte at han skulle bli pappa. Så det er liksom Det er helt sånn konkrete minner, da. Det er ikke sånne veldig spennende lyriske linjer, men for meg så betyr det veldig mye. Når nabokatta går rundt beina og mjauer, stjernetegna blei kentaurer, himmelen vrimler av hemmelige verdener. Og vi ler til vi dauer. Beinet gjennom skauen sammen da atombombe regna over Drammen. Vi hørte 'Fly With You' for første gangen. Og trøstesangen. Det å stirre ned på leverposteien sin, og det å stirre opp på himmelen, er to veldig forskjellige ting. Det å på en måte projisere drømmene sine ut på verden, det var vel noe han, vennen min og jeg hadde til felles, da. Og det var fint, liksom. Når bilradiomelodien berører eterens Elohim, og et morildskimmer av endorfiner i glorien din glimrer når østavinden strømmer forbi. Vi klemmer ketsjup på pommes frites, mens menneskene vi drømte om å bli, dør og blir gjenfødt på ny. En sang er ikke bare noe som jeg eier, liksom. Og det er litt annerledes enn et dikt også. Fordi et dikt er alltid din lesning av diktet. Mens en sang er noe mer kollektivt, da. Og det syns jeg er så magisk med å være på festival, f.eks. De allsangøyeblikka. Det å stå og synge sammen, at alle kan den sangen. Og at alle har den i minnet sitt. Og derfor det var så viktig for meg at dette skulle bli et album òg, og ikke en roman, f.eks. Den sorgprosessen og den fyren skulle på en måte bevares koda inn i låter, da. Jeg likte i hvert fall den ideen, sant. Når sjøen er helt tåkehvit, vi ankrer opp seilbåten i ei vik. Røyker jointer i påhengsmotorbråk og popmusikk og måkeskrik. Noen ganger er det ålreit. Så kommer den.
Nei, det betyr ikke en dritt annet enn at det veldig bra. Akkurat det øyeblikket der, det helt topp. Da har vi det fint. Da det overleit.